feltet skal dras mot en tid under 13 blank. Det 101 løpere I verdenshistorien som har løpt under 13 blank. Skal vi få den første nordmann nå? Det lov å drømme om det? Eller det å forlange kanskje litt for mye? Det står folk her som har tatt Olav VM-medaljer på langdistanse. Det står kanskje det største unge talentet I verden. Ronex Kipruto. Står her med nummer 20, sjekker at skolisen knytt. Det kan være gunstig det. Sam Robertson fra Australia løp nettopp 37 kilometer med en lisse åpen under Gold Coast Marathon. Så det riktig ser for det beste å sjekke det. Han har løpt nylig 27.01 på vei. Ronex Kipruto løper sin første 5000 meter. Det gjør ikke Jakob Ingebrigtsen. Han svakest I familien faktisk da med 13.17. 06, men her får han en unik mulighet på løpet 30.06.39, og den tiden hans den ble jo satt under EM da han tok gull, da var det high five og en rask siste runde, han hadde mye mer å gå på. Denne karen, Hagos Gebrehivet, kanskje den største favoritten, hvis han har kommet seg etter 10.000 meter, han løp for 3 dager siden på 26.48. Det veldig kort restitusjonstid. Tinnen, tidligere college-mester I USA australier, og det en rekke australier her som på jakt etter VM-kravet. Krippa, nylig en 10.000 meter I London. Og under 28 minutter Max Wayne der. 3.31 nest beste australiske tid noensinne I Monaco på 1500 meter. Han kan kjempe om en topplassering her. Han har fart, han har utholdenhet, og jakter nok 13 blank her faktisk, Max Wayne. Ja, så såg vi också de to kenianerne, Kimeli og Tanui. Tanui gjort 13.06 I år, mens Kimeli har vært resultert best av dem med 12.57.90. Vi har tatt fram rekordskjema til Marius Bakken. Han løp, løp 13.06.39 I Roma 2004. Får vi se om Jakob Ingebrigtsen kan slå den tiden 15 år senere. I en alder av 18 år. Spent på starthastigheten her. Viktig at den ikke blir for ellevill. Jakob legger seg litt bak, kommer fra yttersiden her da. Har harene og flere av de store favorittene foran seg og kan prøve å plassere seg inn I feltet av ryggen til Butcher. Briten som ble med 6 I år på 5000 I 2016 tilbake til skade og har løpt 13.09 var det vel før I år I Roma. Det sånn at når Jakob har gjort 3.30 på 1500 to ganger allerede I år, så føles det her komfortabelt. Så vi håper at han finner rytmen som gjør at det komfortabelt lengst mulig for Jakob det her da. Han må komme inn I en flyt og prøve å få hvert fall første 3000 så billig som mulig. Se hva den første runden går på her. Det så ut som den gikk rundt 62 sekunder, noe som akkurat det som kreves her. Har lagt seg inne til lista lengre bak der nå, Jakob Ingebrigtsen. Prøve å få disse første rundene så billig som mulig. Da Bakken satte sin norske rekord I Roma, så gikk det veldig fort fra start. Heden passerte 2.32 på første 1000 meter, mens Bakken hadde rundt 2.35 den gangen. Da synes han det var I overkant hard åpning, men han måtte bare henge seg på halen. Her får vi 64.32. Det litt rolig det. Da må de justere derfra, men det virker som haren gjør det nå. Kiplangat. Skal være unødvendig å bo med såpass mye. Det kreves altså 62 blankrunder her for å gjøre 12.55 som harene skal gjøre. Vi ser Tanui bak der, 10.000 spesialisten som har tatt flere medaljer I globale mesterskap. Max Wayne har vært offensiv fra start, men høye australiere som ligger I femte posisjon inne ved lista. Når de går gjennom svingen her og skal opp til passering 1.000 meter. Ronex Kipruto føler seg fin på faktisk forbi skuldra til Tanui. Ronex Kipruto som løper sin første 5000 meter på vann. Han et unikum, bare et år eldre enn Jakob og har løpt I ganske kuperte 10 kilometer på gate rett over 27. Både Peachtree Road Race også I Central Park tidligere, men 2.38.55 og 9.64 runde. Det
kanskje ideelt for Jakob hvis de skrur av farten etter hvert her, hvis ikke det bare blir en taktisk affære av det hele. Men han litt på etterskudd av Jakob i forhold til den norske rekorden. Hadde 2,40,5 her. Og så mer lengde. TJ Gale kommer her i den tredje omgangen. 8,11 ledersprange til Manjonga, men ikke nå lenger, for dette var mye lenger av jamaikaneren. Det rundt 8,30 på TJ Gale, som har en årsbeste om personlig rekord, altså på 8,30. Nummer 4 i Diamond League-stemmet i Lausanne for drøyt 2 uker siden, da hoppet han 8,13. Jamaikansk mester av året. Og 8,32 ny personlig rekord med 2 centimeter. Her passerer de ny runde da, og nå hadde de 62,90. Nå har farten justert og får Jakob den litt rolige åpningen, kan løpe litt grann progressivt med en sterkere siste halvdel. Det gjerne sånn han gjør sine superløp. Ja, han med i en veldig god posisjon, og det kan faktisk være fornuftig for Jakob at den første 1000 meteren gikk 2-3 sekunder bak skjema, hvis vi skal si det da. Ja, 2,37 per kilometer gir jo en sluttid på 13,05. Ja, og Jakob da med sine 2,40,5 cirka da. Litt bak det, men vi vet hva Jakob kan gjøre på slutten på sine veldig gode dager. Bakken hadde den svakeste kilometer, det var den fjerde på 2,41, så hvis Jakob har gjort unna den nå, så det absolutt håp, og det virker som det litt bedre drag i armen. Vi kommer opp og får en ny rundetid. 62-66 det raskeste på en stund. Nå har de funnet marsjfarten. Jeg har gjort det. Ganske så ideelt dette. Og nå det bedre strekk i feltet. Det mer plass for Jakob inne ved lista der, som bare kan prøve å forsøke å flyte ned, løpe så billig som overhodet mulig. Jakob i rygg på Gebrehivet. Gebrehivet som nettopp altså i Hengelo i Nederland gjorde 26,48,95 på 10 000 meter. En kanontid. Det er utrolig at han velger å stille allerede her igjen. Han har altså løpt 12,45 og det femte raskeste 5000 meter han løper gjennom alle tider. Det var en slik tid egentlig Elio Kipchoge vant på da Bakken satte sin norske rekord. Han var på 12,46. Den nåværende verdensrekordholderen på Marat føler nok med 1500 farten i kroppen at det har gått ganske rolig fra start her, Jakob. Kibruto opp og dytter litt på haren når rundetiden igjen blir 63,76. Det litt for stor variasjon. Teten her da hadde 5,14,88 på 2000 meter. Det en 3 sekunder bak det Bakken hadde. Det vil si at Jakob ved passering 2000 meter lå omtrent 5 sekunder bak Bakken sin rekordpassering i 2004. Men det fortsatt i rute til 13,05. Ja, det med en fart. Kan ta mye på slutten her, og det må forventes at Ronex Kipruto, som kanskje ikke har den råeste spurten, det vet vi litt for lite om på banen enda, men kanskje han frykter Gebrehivet og et par mann til, Max Wayne for eksempel her, at han må kjøre hardt den fjerde og femte tusenmeteren her. Det kan være ideelt. Ser også Butcher i rygg på Max Wayne der. De nummer 5-6 i dette feltet. Bra plassert og offensiv. Jakob litt ute og vil ha ryggen til Butcher nå. Passerer en mann. Løper en meter ekstra kanskje i den svingen her. Butcher som gjorde 13,09 i Roma når storebror Philip gjorde 13,11 der. Han løp i gruppen til Philip store deler av veien Butcher da Ben True, amerikaneren, dro, men hadde en litt sterkere siste runde da Philip stivnet ganske så godt de siste par hundre meter. Ser jo brukbar ut her, Jakob, gjør han ikke det? Det ikke så mange andre foran her som har 3,30 vinner på 1500 meter, så avslutningen hans bør matche de fleste. Det kan bli uhyre spennende. Det ser ut som et fornuftig opplegg, men vi får se nå hvor 64,14 på den siste runden, det liker jeg ikke. Nå må de opp og dra. Kip Tarus
Han drar. Det Kimeli som har løpt under 13 blanke år, som fremme og pusher litt på harene nå. Kipruto overtar. Nå blir det spennende å se hvor fort det går. For nå det Kipruto, Kimeli og Gebrehimet som går gjennom her på 7.55.91. Litt svakere enn det burde vært. Det skulle vært 10 sekunder raskere etter planlagt tid. 7.57.2 da på Jakob Ingebrigtsen. Da han... Da han 9 sekunder bak bakken. Da må det løpes de siste 2000 her. Og Luvo Manjonga skal hoppe i den femte omgangen. 8.32 er ledersprange før Manjonga lander her. Har Geil. Han var det lenger. Regjerende verdensmester har en annen og tredjeplass fra Diamond League denne sesongen. Nummer 2 i Rabat og nummer 3 i Lausanne. Og 8.06 var det bare her. Dette var fjerde omgang. Og så kommer Samai i den fjerde omgangen. Han har 8.11 og hopper ikke så langt nå. Dette altså en konkurranse som ikke teller i Diamond League. De mannlige lengdehopperne har gjort unna sine 4 Diamond League-konkurranser før finalen. Eget god planke av Samai. Som får 8.01. Nå det jo mer spennende med 5000 meter. Ja, vi sitter og følger med. Det har dannet seg en teltgruppe her, men det går taktisk. Det var 64 på den første runden, med Jakob helt oppe på tredjeplass nå. 9.64-runde. Det virker å bli en taktisk affære. Hvis vi ikke får en ellevill siste 1000, så redd den norske rekorden ryker. Men han løper for seier her akkurat nå. Jakob Ingebrigtsen skal prøve seg mot et par mann som har VM-medalje som mål på denne distansen, blant annet Gebrehimet, som ikke har gjort mye ut av seg bak det. Kipruto er et knapt år eldre enn Jakob, men så Jakob Ingebrigtsen her da, i storfint selskap, leker seg på det nivået her forløpig altså. Det en sånn kapasitet i unggutten fra Sandnes. 2.40 på den 1000-meteren der. Jakob Ingebrigtsen 10.36.1. Da han cirka 7 sekunder bak, og det betyr at han har siste 1000 på 2.29 for å sette norsk rekord. Kanskje ikke helt utenkelig. Det kanskje ikke helt utenkelig hvis det fyrer opp her. Nei, det må fyres opp snart da. Spent på hva vi får på den runden her. Så vi kan få en siste runde på 54-55 sekunder. 62-96. Nå begynner det å gå. Nå begynner det å gå igjen. Det er spennende at han løper mot flere av de beste i verden her og skal prøve seg på en avslutning. Dette kan jo være en typisk fart i et mesterskapsløp som kanskje vinnes rundt 13 blank til 13.10. Men så er det Kipruto, det Jakob og det Gebrehimet. Og tar litt luft nå, Jakob. Max Wayne der. Rett bak Jakob i Monaco på 1500 altså. Nære den australske rekorden til Ryan Gregson der. Vi har Tiernan. Også han fra Australia, USA-basert. Det samme Butchert, som ligger bak der for dritten. Og nå trakker han til Jakob Ingebrigtsen. Skal han prøve å løpe rett fra dem? Med 500 meter igjen. Ja, da kommer 1500 meter steget litt mer til sin rett. Og når han kommer opp i den farten her, nå synes jeg det stemmer enda bedre teknisk også. Kipper ut og slipper. Det bare Gebrehimet som orker å være med. Han passerer på 12.08. Da betyr det jo at dette kan gå. Det kan bli norsk rekord. Og 13 blank er nok ute av bildet, men det kan bli norsk rekord med en solid siste runde her. Fyker rett fra Kipruto, en mann som har løpt 26.46 på 10 kilometer vei. Og Gebrehimet er med. Gebrehimet, som har OL-medalje, som har VM-medalje på nettopp denne distansen. Han går overtar og skal prøve å teste spurten sin mot Jakob Ingebrigtsen, som løper på dette nivået for første gang på 5000 meter i et Diamond League-stevne.
Så kommer Jakob tilbake da, og se hvor det svarer for Jakob. Og det går voldsomt nedover. Det går mot norsk rekord. Det en fantastisk duell mellom Gebrehivet Etiopia og Ingebrigtsen fra Sandnes og Norge. Og i mål på 13.01,86. Vi har en ny norsk rekordholder som blir nummer 2 i dette løpet. Jakob Ingebrigtsen 13.02,1 uoffisielt. 13.02,1 uoffisielt. Det holdt i 15 år for Marius Bakken, men nå var det slutt. Var farlig nære 13 blank, og det, alle skjønner jo at hvis det går fortere underveis, så kan han løpe langt, langt under 13 blank. Ja, det var fantastisk å se de to siste runder der, når Jakob ser at det har gått litt for forsiktig underveis, så bestemmer han seg bare. Jeg har så mye inn at norsk rekord, det klarer jeg hvis jeg vil. Det bare å jobbe litt ekstra de siste to runderne, så gjør jeg det lekende lett. Med god margin. Fantastisk altså. Igjen av Jakob da. 13.02,03. Ja, det var fantastisk altså. 13.02,03 blir den offisielle tiden. Og den nye norske rekorden. Den siste runden gikk på 53.49. Og han følte Gebrehivet til døra. Han avslutter på 53 i 13.02 løp. Det ingen nordmenn vært i nærheten av noensinne.